bare 3 igjen i main event, og jeg står her med 4. plassen Ali Al-Saidi, og gratulerer med et fantastisk bra resultat. Jeg vet det utrolig kjipt, men du har levert så til deg grader. Hvordan har det vært? Nei, det har vært veldig gøy. Det har vært lange dager med bra spill. Finalebordet er fantastisk i dag. Mange gode spillere, så det var et tøft finalebord. Så vi Bedell, man vet hvordan det er å ha han på bordet. Tappte noen potter mot han når vi var sånn 6-7 spillere. Ellers har det vært litt kortet, så ja. Jeg er fornøyd, men sikkert kjipt å bøste på 4. plass. Du, det er jo ikke veldig kjipt. Du går jo ikke tomhendt hjem, men jeg skjønner at det på en måte kan være litt kjipt. Men samtidig, hvordan er finalebordet vært? Har det vært vanskelig? Hvordan har du lagt opp strategien for nettopp finaledagen i dag? Nei, strategien var egentlig å se hvordan Vaka Monica skulle starte å spille da. Se om hun var aggressiv, siden jeg kom i sånn second chippy. Så hvis hun hadde vært litt passiv, så hadde jeg tatt over styringen litt på bordet, og gjorde det litt av og til, og det gikk greit i tider. Så tappte jeg 2-3 store potter mot Bedell, og så gikk det litt nedover, og så kom man litt i sånn posisjon der man ikke har så mye spill å gjøre da. Det blir mye sånn check-call, check-fold og litt sånn rejams og litt sånne ting da. Så. Men når man kommer inn på et finalebord i main event, eller i uansett hvilken turnering egentlig, hvordan lader man opp til en sånn turnering? Altså, spotten er jo ikke helt uvanlig for meg. Jeg har jo vært på noen finalebord i APT før og litt online og sånt, så det blir jo bare et nytt finalebord, men selvfølgelig, tittelen NM er litt sånn kult å ha i baklomma, så det er jo det eneste. Så prøvde ikke å tenke så mye på det, bare være rolig, ikke stresse så mye over det da, og ta det som det kommer. Hva er planen videre? Det er ikke så mye å gjøre nå da, flyet mitt går i morgen tidlig, så det blir hjem. Du får ta med deg en fantastisk bra plassering, og så får vi satse på at det tar seg bare bedre og bedre opp. Tusen takk. Det blir nok ikke siste gang på finalebord. Absolutt ikke.